Mine damer og herrer, ta godt imot dagens konferansier, vår egen Maiken Fosen. Heisan, eller hei hei, det er som regel sånn jeg pleier å begynne da. Hjertelig velkommen til årets kraftjazz. Det er en stor ære for meg å få lov å være med på dette store arrangementet. Jeg har hørt masse om det. Ola, det var på tide at jeg ble invitert. Takk. Jeg tenkte på å se hvordan dette fungerer da. Og Silla Jassen, det er årets høydepunkt i Haugesund. Det kan vi vel være enige om de fleste. Jeg prøver i hvert fall alltid å time sommerferien min, sånn at jeg kommer hjem til Jassen. Da kommer venner som har flyttet ut fra Haugesund hjem, og da samles vi og hører på god musikk. Og er selvfølgelig en tur på kajen da, og ser på livet. Dette er jo en litt annen rolle jeg skal ha i dag. Og den skiller seg jo litt fra det jeg gjør til vanlig. Her ser jeg alle som ser meg. Arbeidsdagen min den, blir jo sett på av flere hundre tusen seere, men jeg står alene i et studio da, og ser ingen. Nå ser jeg dere ganske tydelig, alle sammen. Og det er litt, litt uvant for meg, men heldigvis har jeg jo 5 års utdanning som lærer i bagasjen, og jeg har testet meg i klasserommet i 2 år. Tenkte jeg skulle bruke den erfaringen i dag, og når jeg har sett gjennom programmet og hvordan dette fungerer, så tenkte jeg minner ganske mye om en skolehverdag, rett og slett. Jeg skal da prøve å losje dere gjennom det på best mulig måte, og mye av det vi skal gjøre, det minner om det jeg har gjort når jeg har jobbet som lærer. Da. Det kommer til å bli friminutt, det er jo alltid viktigast å få vite det først. Og hvis du da trenger å bruke toalettet, så kan du enten gå ut hovedinngangen, som er på min venstre side, og så ligger det rett til høyre der. Eller den døra du ser her, da må du ned i en sånn vindeltrapp, og så kommer du til en garderobe med både dame og herre toalett. Og disse her dørene, de fungerer også som nødutganger. Vi legger merke til det grønne skiltet, og vi har også en tredje dør bak der. Og så er det jo alltid sånn da, det er en ganske stor klasse her i dag, at noen ikke klarer å holde seg helt til friminutter og må snikke seg ut midt i timen. Du skal få lov å slippe å rekke opp hånden og spørre om lov. Det går greit, men da må du helst bruke den døra der, for vi ønsker ingen trafikk i denne enden underveis da. Mye info, ingen pedagogiske hjelpemidler her, ingen skrift eller noe sånt, så sikkert litt vanskelig å huske alt, og da har vi heldigvis noen veldig gode verter som man kan spørre i løpet av dagen hvis vi lurer på noe. Gunn-Margret, du skal vise hvordan du finner disse. Og når vi da ikke har friminutt, og skal, der får vi jo selvfølgelig da litt påfyll av både drikke og mat, og kan snakke sammen, men når vi er her inne i timen, så skal vi ha flere forskjellige presentasjoner. Jeg har valgt å kalle det for framføringer da. Skal gjøre mitt beste til å gi en god introduksjon. Selvfølgelig tilbakemeldinger, kanskje hva du kan jobbe med til neste gang. Det er alltid sånn framovermeldinger, det er veldig viktig. Og stille noen spørsmål da underveis. Og så skal jeg også nevne at i år så har Rogaland Kraft vært en liten hyvri. Det blir ikke gitt noen gave til de som skal holde foredrag i dag, men det blir gitt en pengegave til Ingeniører uten grenser, som da har som formål å lindre nød med ingeniørmessig bistand. Siste jeg har tatt på meg da, som ansvar i dag, det er å sørge for selvfølgelig ro i rekkene. Dere er veldig flinke å være stille så langt da, men vi er en ganske stor gjeng. Jeg følger selvfølgelig alltid mest med på de på bakerste rad. Det er ofte der det er lettest altså, at vi dupper av eller sitter litt mye på telefonen, kanskje. Men akkurat i dag så kommer det til å være ganske greit på telefonbruk, for det er noe vi egentlig ønsker. Hvis du da er oppdatert på sosiale medier, tar gjerne turen inn på Twitter, Instagram eller andre plattformer som du bruker, og bruk da gjerne denne hashtaggen her, ser dere den? Kraftjazz18. Der ønsker vi gjerne at dere enten deler bilder, gir tilbakemeldinger eller kommentarer på det dere ser og hører her i dag. Og kanskje så vil vi kunne trekke fram noe av det som blir skrevet i løpet av dagen da. Helt til slutt så har jeg jo da selvfølgelig en backup hvis det skulle bli totalt kaos i forsamlingen her. Da har jeg et triks som jeg har brukt mye i skolen og som jeg nevnte for Gunn-Margret, det har du selvfølgelig angret fra det sekundet. Jeg sa det på møtet at det kunne være en idé da. Men jeg har lov til å by på meg selv og hoppe i det. Så vi skal rett og slett lære en liten sang.
Fordi at hvis jeg trenger oppmerksomhet, så synes jeg det en veldig god måte å bruke musikk. Da kommer jeg til å begynne å synge den første linja, og så vil jeg at dere da skal være med og gjenta, og håper alle gjør det da, ellers blir det bare meg. enkel tekst, så den tror jeg alle skal klare. Og da, det kalles da repeat after me song. Det betyr at jeg begynner, og så skal dere være med. Dette har jeg grunnet meg litt til da, men Gud Margrethe har lov til å synge, så det går bra. Ok, da begynner jeg med den øverste setningen her, og så ser vi hvordan det går. Er dere klar? Ok, den går sånn. I said a boom, chicka boom. I said a boom, chicka boom. Oi, det var jo knallbra. Men jeg tenker det kan bli enda bedre da. Man må jo jazze, jeg har litt mer jazze musikk i bakgrunnen her også, sånn at det blir liksom litt bedre stemning. Trond, fikser du noe? Nei, vi er inne på noe. Prøv en gang til da, så ser vi om vi får til å lage et musikalsk innslag her. Ok. Jeg kan nok også se på Winehouse senere da, hvis dere vil ha mer av det. Da fikk jeg alle sin oppmerksomhet da, det var jo perfekt. Og da gjenstår det jo egentlig bare for meg å introdusere da sjefen over alle sjefer. Jeg har hatt muligheten til å se, han øver på sin presentasjon da, og det er særlig ett ord han har fokus på i år. Dere følger sikkert litt med på hva som skjer i media her lokalt. Han har snakket mye om dette ordet. Jeg tenkte at vi skulle prøve å gjette før han kommer med fasiten. Da. Han sier selv at dette må til for å få nødvendig styrke. Wikipedia de har da en litt lengre og litt mer omfattende definisjon. De sier at dette ordet det er rett og slett å samarbeide jobbe sammen med andre for å oppnå et felles mål. Det er en rekursiv, altså at noe gjentar seg, prosess, som omfatter to eller flere personer eller organisasjoner. Og de fleste typer av dette er avhengig av lederskap. Og lag som gjør det da, de kan vanligvis oppnå større fordeler og gevinster i konkurranse om begrensede ressurser. Da tenkte vi skulle tenke litt gjennom hva ord som mangler. Det er selvfølgelig lov å snakke med sidemannen, det er alltid lurt. Og mens dere gjør det da, så vil jeg bare ønske hjertelig velkommen til konsernsjef Olav Linga. Ja, hei alle sammen. Det er veldig kjekt for meg å få ønske velkommen til nok en kraftjazz. Dette er en dag som vi her på huset har sett frem til i mange måneder, og som vi gjør hvert eneste år. Og det er faktisk alt den 14. kraftjassen i rekko, som vi har holdt på lenge. Den årlige Sildajassen er et fantastisk arrangement som virkelig setter sitt preg på hele byen og området her. Og dette vetle arrangementet som vi har her i dag, er mitt personlige høydepunkt i den sammenheng. Det krever en god del arbeid å forberede en dag som dette her. Men heldigvis så har vi mange fantastisk flinke ansatte i organisasjonen vår. Så det pleier å gå veldig bra. Selv om vi hadde et lite uheldig fjor med en Kahoot. For de som var med på. Men uansett, det vi har strid med er ingenting i forhold til Sildajazz-ledelsen og deres mange samarbeidspartnere. Og hva de legger ned av arbeid og innsats for å få kabalen til å gå opp år etter år. Jeg er mektig imponert over den laginnsatsen og det gode samarbeidet som alltid gir så flotte resultater og gode opplevelser for tusenvis av haugalendinger og nesten like mange tilreisende. Som dere sikkert har forstått, temaet mitt i dag er samarbeid. Og min påstand er at det er selve nøkkelen til all framgang.
Og det mye framgang i været i dag, selv om det lett å glemme når du ser, sitter og ser på Kveldsnytt, TV2-nyhetene, du tråler sosiale medier, du leser på nettavisene. Men ser vi utvikling over tid, så trenden helt tydelig. Ting går faktisk alt fremover. Det selvsagt langt igjen til vi kan si oss helt fornøyde, hvis vi noen gang kommer så langt. Men det mye bra som skjer, både i været og her i vårt nærområde. Og jeg vil våge påstå at det aller meste skyldes godt samarbeid. Vi ser også tilfeller der en ikke får til samarbeid ute i været, dessverre. Et eksempel som tydeligere har preget nyhetsbildet de siste årene, brexit, som vi kanskje skal få høre litt mer om i dag, eller jeg er helt sikker på om vi skal få. Men i Haugaland Kraft så peker pilen heldigvis andre veien, mot stadig mer og tettere samarbeid med andre aktører. For mens britterne vil ut av EU og midt i sin brexit, så prøver vi å styrke bondene til våre naboer mellom Boknafjorden og Bjørnafjorden, og danner et slagkraftig union av kraftselskap under en felles paraply. For en del år siden så setter vi i Haugaland Kraft oss et mål. Den sterke regionen mellom Boknafjorden og Bjørnafjorden har både plass til og bruk for et sterkt kraftselskap. Og som den største aktøren så vi det som vårt ansvar å invitere opp til dans. Og det har vi også gjort. Vi har allerede vært gjennom slike strukturendringer i lag med Sunnland Kraftlag, SKL, Skånøk og Ølen Kraftlag, Søk og Finnås Kraftlag. Og i tillegg så har vi nå undertegnet intensjonsavtaler om å gjøre det samme med Fitjar Kraftlag og Fjellberg Kraftlag. Og så kan jeg jo si at vi i en god dialog med både Kvinnherad og Suldal. I forbindelse med disse prosessene har vi fått inn nye eiere, nye medarbeidere og ikke minst ny kompetanse. Vi blitt større og sterkere. Dette har vært gode prosesser. Godt samarbeid med raushet og tillit på begge sider. Og det noe som helt avgjørende for å få til et godt resultat. Vi skal alltid hjelpe de selskapene vi har eierskap i med å utvikle seg videre, samtidig som de skal få bevare sine lokale røtter. De selskapene og regionene som nå har eierskap i Haugaland Kraft skal gjøre det samme med og for oss. Men før jeg går litt videre inn på det lokale samarbeidet, vil jeg også nevne at vi også faktisk alt har begynt å bevege oss utenom vårt opprinnelige kjerneområde. Ikke på strømfronten, vel å merke, men på fiberutbygging. Flere av dere har sikkert fått med dere nyheten om at vi i lag med Kragerø Energi skal levere fiber langs Aust-Agder-kysten gjennom det nyetablerte selskapet A-Fiber. Vår felles lange erfaring og store suksess med fiberutbygging lokalt vil komme kundene på Sørlandet til gode. Blant annet gjennom bruk av vårt kundesenter og teknisk kompetanse. Samtidig vil Kragerø Energi sin lokalkompetanse hjelpe oss til å nå våre felles mål. Og HK sine stadig flere lokale eiere vil dra nytte av at vi utgir vår kundekrets og geografisk område. Ellers er det veldig kjekt at både ordfører i Kragerø, styreleder og ledelse for Kragerø Energi er med oss i dag. Så tilbake til området mellom Bokna og Bjørnafjorden, hvor vi har holdt på med disse strukturprosessene i stund. Og jeg klar på og kan slå fast at dette har vært en suksess for alle parter. Skal en få til noe i lag, så må det alltid være to vinnere. I tillegg til stordriftsfordeler som reduserte kostnader og øket kompetanse, er sterkere gjennomføringskraft et viktig resultat av sammenslåing. Og gjennomføringskraft er jo det vi holder på med i energibransjen. Energi kan defineres som evnen til å utføre arbeid, og vi sterkere rustet til å utføre arbeidet enn noen gang tidligere. Og det mye arbeid som skal gjøres her lokalt. Alt fra elektrifisering av olje- og gassfelt, lading av batteridrevne ferger, tilrettelegging for skifte fra en fossil bilpark til dagens eksplosjon av elbiler. Vi bor i en fantastisk spennende region,
med en haug av flinke, hardarbeidende folk. Vi har store naturressurser og godt med plass. Og en strategisk gunstig posisjon mellom to av landets mest folkerike regioner. Alt ligger til rette for at vi som region skal lykkes, og vi i Haugaland Kraft ønsker å spille en viktig rolle i denne prosessen. Vi vil og skal være en brobygger mellom ulike aktører, mellom Sunnhordland og Haugalandet, og en verdiskaper for alle innbyggerne her. Ikke ett vondt ord om små enheter, det være seg enkeltmannsforetak, små bedrifter, små lokalsamfunn. Det gjøres veldig mye godt arbeid i små miljøer. Og det finnes flotte, driftige folk på hver en knaus i distriktet. Men det er styrke i antall, og det er styrke i volum, og størrelsen betyr faktisk alt noe for gjennomføringskraften. Litt senere i dag skal du få høre en av de sterkeste personene vi har her på Haugalandet. Det er vektløfteren Sekie Nyland. Det blir en sterk personlig historie. Gled deg. Hun kan løfte mye mer enn meg, men i lag så kan vi faktisk løfte mer enn noen av oss kunne gjort alene. Så det å gjøre ting i lag er viktig. Alle kan bidra, og nå legger vi til rette for økt samarbeid. Og når vi legger til rette for økt samarbeid, åpner det seg alltid for nye muligheter. Norge er et av verdens rikeste land, og det gir oss muligheter. Og Norge er et av de landene i verden der innbyggerne har høyest tillit til hverandre. Det er mye uforutsigbart ute i verden. Slik at tillit, det å tro på motparten, at motparten ikke vil deg noe vondt, men heller ønsker deg alt godt, er en kritisk faktor for godt samarbeid. Og er det kritisk for godt samarbeid, så er det også kritisk for god gjennomføringskraft. I alle avtaler jeg er med på å utarbeide, er det faktisk det viktigste jeg ser etter om det er fordeler for begge parter. Begge parter må alltid være vinnere. Ellers er ikke det noe poeng. For raushet skaper raushet, og skal du inngå et samarbeid, er du nødt til å både gi og ta. Og selv om du kanskje har den sterkeste forhandlingsposisjonen. Bare på den måten kan du sikre at alle parter er motiverte til å dra i samme retning. Og legge ned den innsatsen som kreves for å lykkes. Og det med motivasjon og glød skal en ikke ta lett på. Motiverte samarbeidspartnere er faktisk gull verdt, mens umotiverte partnere ikke er verdt avtalen det er skrevet på. Før jeg avslutter denne hyllesten om konseptet samarbeid og jobbe i lag, må jeg få lov til å trekke fram noen av våre samarbeidspartnere. De begynner å bli mange av etter hvert, som vi nærmer oss våre naboer. Og nesten alle mellom Boknafjorden og Bjørnafjorden er blitt en del av vår innerste sirkel. Navnet Haugaland Kraft blir nå mer et hint om vår opprinnelse enn en beskrivelse av vårt nedslagsfelt. De fleste av våre samarbeidspartnere er vanlige strømforbrukere eller kunder. Noen vil kanskje kalle dem kunder. Men samarbeidspartnere er også et dekkende ord for hvordan vi ser på forholdet oss imellom. Innen utgangen av året skal vi ha besøkt nesten 80 000 husstander for å installere de nye smarte strømmålerne. Det er et formidabelt logistikkprosjekt. Men vi er mange som samarbeider godt om det, både dyktige elektrikere, gjestfrie kunder, så dette skal gå fint. Når arbeidet er ferdig, vil dataen som målerne sender oss gi oss muligheten til å effektivisere både det eksisterende nettet og ikke minst fremtidige utbygginger. Samtidig så vil det gi forbrukerne eller kundene uante muligheter til for eksempel å styre strømforbruket basert på tariffer. Når forbruket og dermed priserne er på sitt laveste, kan det være smart å varme opp litt ekstra vann i varmtvannstanken eller kjøre en vaskemaskin hvis du har muligheten til det. En smartmåler gir forbrukerne større mulighet til å være mer aktive forbrukere, og oss muligheten til å være en bedre leverandør, slik at vi kan bygge mer effektive nett, og igjen slik at nettleien blir lavere.
Det tror jeg alle interessert i. Noen av strømkundene våre har også tatt samarbeidet med oss enda et steg videre. Solcelleprosjektet, et prosjekt der vi på slutten av fjoråret gikk ut og søkte etter pilotkunder som ville installere et lite solkraftverk på sitt eget hustak, har vært en veldig positiv opplevelse for oss. Utrullingen hos de første 10 pilotkundene skjedde nå på nyåret, og dette er noe vi sikkert kommer til å gjøre mer av fremover. Det er i hvert fall helt i vår ånd, for her handler det om å gi og ta, bokstavelig talt. Kundene som installerer solceller blir nemlig plusskunder, som både mottar strøm fra nettet vårt og selger strøm tilbake når de selv produserer for mye. Og denne strømmen kan vi selge til naboen som ikke har solceller på taket. Resultatet det er en vinn-vinn-situasjon med 2 motiverte samarbeidspartnere. Og det er akkurat det som skal til for å skape verdier. Vi er også svært opptatt av å bidra til å skape verdier av den mer menneskelige sorten. Vi støtter lag og organisasjoner i regionen gjennom det noe vi kaller sponsing, men vi liker ikke ordet sponsing, vi kaller det samarbeid. Sildajazzen er blant disse. Det samme er eliteserieklubbene Avaldsnes og FKH, men de mindre profilerte klubbene og organisasjonene utgjør faktisk talt hoveddelen av denne kategorien. Enten det er breddeklubber som Skånevik idrettslag, Solid idrettslag, kulturaktører som Bømlo teater, Jazz for alle i samarbeid med Kirkens Bymisjon, eller store arrangementer som håndballfestivalen på Stord. Det gir oss utrolig mye glede å se hva folk i regionen får til, blant annet med hjelp av de ressursene vi kan bidra med. Men vi har naturligvis også mange kommersielle samarbeidspartnere, enten det er energikrevende industriaktører, bredbåndstjenesteleverandøren som Altibox, eller spennende satsinger som Norwegian Clean Energy Cluster. Et samarbeidsprosjekt mellom offentlige og private aktører, initiert av Tysvær kommune, som går ut på å skape en ren næringsklynge i vårt område. NCC kan gi enorme ringvirkninger og skape store verdier på sikt dersom vi lykkes. Og det tror jeg at vi gjør, for samarbeidet så langt er veldig, veldig bra. Hovedbudskapet mitt i dag, hvis det formodentlig ikke har forstått allerede, er at samarbeid er nøkkel til alt godt og fremtidig utvikling. Og så langt så har det jo vært et helt ypperligt, lydhørt, svært tålmodig publikum, og mer kan ikke jeg som foredragsholder ønske meg. Takk for samarbeidet så langt, og god kraftjazz. Tusen takk, det var veldig bra. Ja, takk for det. Ja, jeg synes du gjorde en veldig god jobb der. Ja. Snakket høyt og tydelig og fikk fram budskapet. Det er bra, det er bra. Nå vet alle hva ord... Skal jeg få karakterer, eller får jeg senere? Det får du senere. Ja. Men så er jo det at samarbeid er veldig viktig for deg, og som jeg har skjønt gjennom å samarbeide litt med dere de siste ukene, så har dere enormt mange satsningsområder, og jeg leste jo at du har uttalt det, at det er viktig for Høgaland Kraft å være på ballen. Men det er ikke alltid du er med helt fra start, for jeg leste at du var ganske skeptisk til disse solcellene i begynnelsen. Hva var grunnen til det? Ja, det er helt rett. Og for vi som har bodd i området her i over lang tid, har jo ikke alltid sett så mye sol som i år da. Og der vet jeg at du har hjulpet litt til denne solen. Og derfor har jeg sagt hele tiden at sol på i Norge, det har jeg ikke noe tro på. Og kostnadsnivået var høyt, og ville folk ha dette her. Men jeg er jo endringsvillig. Ja, jeg klipper litt energi denne sommeren da. Ja. Men så vet jeg jo at du bygger jo hus i solfylt Spania, så spørsmålet er jo da når du skal bygge der som det er solgaranti, kan vi vel si. Ja. Bruker du solceller da? Ja. Ja, vi planlegger å bruke solceller, det er med dette å ha. Ja, det og der er det sol. Der er det sol. Ja. Det kan jeg også skrive under på. Ja. Tusen takk. Synes jeg vi skal gjøre en ny applaus. Ja. Da skal vi videre til neste mann ut.
han har stilt opp på kort varsel. Veldig sporty, vil jeg si. Terje Søviknes, han måtte dessverre trekke seg i år. Mange har ventet et helt år på å få høre fra han, for i fjor, de som var her, husker kanskje at da kunne han dessverre ikke komme. Da hadde han brekt foten. Og han kunne dessverre heller ikke stille i år, men vi har fått Thomas til å stille på kort varsel, og jeg kan love dere at dette blir veldig interessant. For Thomas, han har gjort noe veldig spennende i det siste. Han har helt siden han var liten vært lidenskapelig opptatt av fly. Og vi har et bilde av han, og her ser dere han oppi det som faktisk er verdens første elektriske sjøfly. Og ikke bare står han oppi det, men han har bare designet det og bygd det selv. Og nå håper han at dette kan bli et miljøvennlig alternativ til annen type transport. Og dette flyet her, det har nå blitt testet. Jeg leste at for kun noen uker siden så har det vært i lufta. Jeg er i hvert fall veldig spent på å høre om hva som fikk Thomas til å tenke denne ideen her, hvordan han kom hit, og selvfølgelig, hva er veien videre nå? Da vil jeg ønske velkommen Thomas Brødreskift. Vær så god. Hallo. Fantastisk intro. Det er helt utrolig. Og jeg fikk det spørsmålet i går, det må jeg også si at når Gunn kommer til meg og spør Thomas, olje- og energiministeren, har ikke mulighet. Kan du stille opp? Så det er nesten så, ja, det er en stor milepæl å komme dit da. Det er nesten som man bare kan gi opp og være fornøyd. Ja. Takk for intro. Ja, vi utvikler verdens første elektriske amfibiefly. Amfibiefly betyr at det er, kan lande på vann og på land. Du har hjul som du trekker inn, og så lander du på vannet som en båt, da. Ja, og vi har holdt på i lang tid, og jeg skal prøve å fortelle dere litt om bakgrunnen og ideene vi har hatt, og hvordan dette her kom til å bli det det er i dag. Alle selskaper må ha en visjon, lærte jeg veldig tidlig på skolen. Jeg har gått på design, industridesign, på Arkitekturskolen i Oslo. Og den visjonen som man setter for et selskap definerer jo veldig sterkt hvilken retning man skal gå. Og selv om jeg har en personlig lidenskap for fly, fordi jeg har drevet med det som hobby i lang tid, så må jeg kjenne det at for at vi skal kunne drive business innenfor dette feltet, så kan det godt hende at vi skal holde på med helt andre ting enn å lage privatfly i fremtiden. Det som er hovedmotivasjonen vår, det er å benytte luftveiene til å skape enklere mobilitet for mennesker, altså spare tid. Jeg liker å bruke eksempler fra Vestlandet, fordi det er en sånn et ideelt scenario i forhold til dette her med reisetid. Hvis man bor i tettsteder litt langt fra de store flyplassene, så er det jo ekstremt mye tid man bruker fra dør til dør for å komme seg på et møte i London eller Amsterdam eller hva det måtte være. Så tar dette her lang tid, og jeg drømmer om et scenario hvor vi ser slike bilder som dette, og på vannet rundt her så ligger det små hubber, ladestasjoner, med fly rundt, som man kan dra ned til og fly inn til de store flyplassene eller de store byene, og på den måten effektivisere reiseveien. Det kan være som privatfly, men det kan også være på mange måter som en flytaxiservice. Det er flere som jobber mot det nå. Og hvorfor kan ikke Vestlandet være en sånn et sted hvor vi starter med dette her og begynner å få til det. Det hadde vært veldig, veldig artig. Og spesielt gøy hadde det vært hvis vi hadde fått til dette her i Norge da. Inspirasjon. Jeg tror de fleste i rommet her i deres karrierer også har opplevd at det nok er mennesker som gjør at du pivoterer i forskjellige retninger. Jeg var veldig interessert i fly. Jeg hadde en far som drev med flyving når jeg vokste opp, og så lenge jeg kan huske så har jeg vært interessert i det. Men det var ikke selvsagt for meg at jeg skulle bygge et fly selv. Det var ikke før jeg studerte i Tyskland og oppsøkte en herremann ved navn Günther Pöschel. Som dere ser nede i hjørnet der, så bygde han noen ekstremt spennende flymaskiner fra 80-tallet og oppover. Og var først i verden på å lage store komposittfly.
Og jeg ble ikke kompis med han fordi han er så utrolig sosial og hyggelig. Han er en ekstremt kompleks person som jeg faktisk måtte kjempe litt for å komme inn på. Men kunnskapen hans og det han hadde gjort var så viktig for meg at jeg trengte å liksom dra det ut av han og få mer informasjon. Så noen av de tegningene som han satt på, det ble på en måte grunnlaget som jeg tok med meg hjem igjen til Norge og begynte å bearbeide som min egen idé, kan du si da. Men jeg følte at jeg fikk et litt sånn sprang inn i, jeg fikk et lite fortrinn da, ved at jeg møtte han. Og han fikk meg til å pivotere i en retning som endte med at vi gjorde det vi har gjort i dag. Så kort fortalt, den veien vi har gått fra 2008 og til i dag. 2008 så studerte jeg jo i Tyskland, da begynte ideen på en måte å murre litt. Men vi gikk gjennom flere iterasjoner med fly, altså eksteriørstudier, interiørstudier. Vi fløy med en modell, en skalamodell, og så gjorde vi enda en endring før vi da i 2011 begynte å bygge dette her. Og fikk omsider statsstøtte i 2012. Vi søkte jo på alt som du kan tenke dere av ting. Altså alle fond, alt som finnes i Norge og delvis også i Europa. Det var så vanskelig å sitte der som en 28 år gammel kar og si «Jeg skal bygge elektrisk fly». Altså, folk tror jo ikke på at det er mulig, ikke sant? Og når vi kom til Transnova, som var egentlig forrige regjeringens satsning, det er omtrent en Enova for transportsektoren, så det første punktet var at det var yngre folk som skulle vurdere oss, og det andre var at jeg hadde med meg en eldre konsulent, jeg hadde med meg en person som var eldre, og det snudde hele dynamikken i dialogen, og det gikk da bra. Og det hjalp veldig, for da hadde vi mulighet til å investere penger i hybridsystem og elektromotorer, som også har vært bygget i parallell med dette flyet. Så det er ikke bare flyskrog og flydesign, men det er også motorsystemer og elektriske komponenter som vi har utviklet spesifikt til dette. Så da kan vi kjøre den kavalkadefilm nummer 1, som viser litt av gangen i det her. Så skal jeg snakke dere litt igjennom hvordan det er. Starte med litt design og sånne type ting. Så vi følger litt prosessen, for vi har jo brukt ufattelig mye tid i en garasje og en annen bygning hvor vi har bygget dette her, så jeg skal gi dere nå litt sånn der feeling med hvordan dette har vært. Så det er utrolig mange mennesker, også frivillige, som har vært med og hjulpet oss gjennom denne prosessen, da. Dette er også en historie om hvordan man prøver å få til noe som virker nesten umulig for veldig lite penger. Det vil si, vi bruker enkle verktøy for å komme til de formene. Men med 3D-modelleringsverktøy i dag, og 3D-printingsteknologi, og det som finnes, så kan man faktisk få til dette her i en liten garasje. Man trenger ikke noen store CNC-maskiner og sånn. Det er klart det tar mye tid å gjøre det. Det tar mye tid når man er et lite team. Men det er faktisk mulig å lage komplekse geometrier, jobbe med karbonfiber og kjernematerialer og skummaterialer, og fysisk sette sammen en flymaskin som dette her i et lite lokale, 2-3 personer. Vi har brukt omtrent 35 000 arbeidstimer på å komme hit, og det er helt vanlig for et prosjekt som er slik som dette her. Litt sånn utvikling av elektromotoren i Tyskland hos Engiro, som er vår samarbeidspartner, og i 2017 så tok vi med oss det nymarte flyet vårt ned til Fredrikshafen med et backdrop av Lofoten bak, og avduket flyet for 50 pressefolk fra hele flypressen da, i verden. Og fikk da på mange måter representerte Norge der da. Ja. Og tusenvis av mennesker som satte seg i flyet og fikk veldig mye feedback på hvordan dette her da kunne bli. Og det ga meg enda mer trygghet på at dette er et produkt som folk vil ha, og som vi absolutt burde få til markedet. Så vi snakker om litt av bakgrunnen for at jeg det hele tatt synes at det var viktig å starte med å gjøre noe nytt i flybransjen, så synes jeg denne plansjen oppsummerer det nesten best av alt. Og det, jeg vet ikke, kan dere rekke opp hånda alle som har vært med i en flymaskin under 4 seter? Et lite fly? Yes. Det er ganske bra. Det er kanskje sånn 5-10% av de som er her. Det er ganske vanlig tall. Og så, hvor mange av dere er det som har flylappen? Er det noen her som har flylappen? Nei.
Og grunnen til at det er så utrolig få som tar flylappen, det ligger i dette her scenarioet her. Det mener jeg at det er ekstremt dårlig design. Dette er en 2018-modell, et fly til 2 millioner kroner, og dette er state of the art. Og dette er grunnen til at veldig få synes at dette her er noe særlig å ta i. Og det kan være så utrolig mye enklere enn dette her. Dette her er å ta noe som er utgangspunktet relativt enkelt, og gjøre det mer komplekst. Det er det motsatte av det vi prøver å gjøre som designere. Vi prøver jo å ta komplekse systemer og gjøre de enklere. Og det kan vi få til i dag med de IT-teknologiene vi har. Ikke noe problem med det hele tatt. Men flybransjen er så sertifisert styrt, det vil si at vi vil melke den kua som vi sertifiserte på 50, 60, 70, 80-tallet, og den skal vi melke så lenge vi kan, for vi har jo brukt så mye penger på å sertifisere det. Og da sitter vi igjen med små iterasjoner og små evolusjoner, så det skjer ingen store hopp. Men da må det komme nye selskaper og gjøre de hoppene, og det er det vi ønsker å ta tak i da. Og så har vi selvfølgelig disse andre utfordringene. Flyplasser er jo bare pes. Hvis jeg skal reise til Værnes, Trondheim, og besøke familien min der, så må jeg kjøre først 50 minutter til småflyplassen. Jeg må gjøre klart flyet, ta en halvtime. Så må jeg fly 2 timer til Værnes. Selve flyvningen tar kort tid. Eller tar cirka 1,50, og så lander jeg der, og så må jeg ta bussen inn til byen, og så må jeg over fjorden, og så må jeg ut til Fosen, og så der. 6 timer dør til dør. Ta akkurat det samme å kjøre bil. Og så tar det 5 timer med Norwegian, og det er billigere med Norwegian. Da er det jo ikke veldig mye grunn, så det må skje noen ting med disse prosessene. Vi må komme rett fra punkt til punkt, og så må vi bruke elektroteknologien for å redusere prisen på timen på flyvingen. Og hvordan kan vi gjøre det så enkelt at dere kan lære å fly på en helg? Dere kan ta et kurs hos vårt firma og fly litt, og så kan dere ta med dere fly hjem. Det er neste utfordring. Da må vi bruke datamaskiner som tar hånd om dere, selvfølgelig, i flyet. Så dere kan ikke gjøre de feilene som er farlige å gjøre. Det er en del sånne scenarier som man må løse med teknologi, og det finnes allerede. Egentlig har jeg den meste av den teknologien i lomma mi, for å kunne gjøre disse tingene. Og så må vi gjøre fly mer praktiske. Fly per definisjon i dag er laget for hobby. Trange, små rom. Kan ikke bruke de til så mye. Hvis man kan ta med seg 5 meter 2,4 opp på hytta og sånn, og lande der og holde på med det, eller er på elgejakt og ta med seg elgen i flyet og sånn, da begynner vi å snakke om praktiske løsninger. Bærekraft, veldig viktig. Og så det vanskeligste, det absolutt vanskeligste. Hvordan kan vi lage en butikk av dette, så det virkelig monner? Fordi vi er jo i det som kalles for dødens dal akkurat nå. Vi har kommet til en prototype på dugnad, vi har gjort alt vi kan. En lite team, og nå må vi gjøre om hele bedriften vår til å bli en kommersiell bedrift. Og det er en kjempe tøff prosess vi har inne i akkurat nå. La oss snakke litt om hvordan vi har løst alle disse problemstillingene med vår maskin, da. Det er jo, jeg synes jo, i utgangspunktet så jobbet jeg knallhardt med å få designet så enkelt som mulig. Enkelt er veldig bra. Dieter Rams er en industridesigner som jeg ser opp til. Han har masse sånne regler om design, og han har et sånt slagord som heter at «Good design is as little design as possible», sier han. Han er tysk. Og det er noe i det, altså. Det skal ikke være noe mer enn det du trenger å ha. Og det er derfor jeg er ikke noe særlig glad i de fleste bildesign-greiene, for jeg synes det er så for mye ornamentikk, det er så mye ekstra som ikke trenger å være der. Det skal være til punkt, det skal være på punktet, det skal være minimalistisk. Og jeg tror at når man gjør det, man får til det, så får man også renhet i det, får man også aerodynamikk, da får man også gode former. Elektromotoren er jo bare en fantastisk ting å jobbe med. Det er jo elektromotoren som gjør det mulig for oss å lage et høyeffektivt sjøfly. Den veier 30 kilo, yter 130 hestekrefter, og trenger ikke noe ekstra struktur i halen omtrent, fordi den er så lett og liten. Så dette endrer jo hele måten man kan tenke flydesign på, disse nye teknologiene. Vi har en hybridløsning, en generator, som vi skal sette inn i flyet senere, men akkurat i dag så tester vi flyet på ren batteridrift. Og med 130 kilo batterier, og da må vi si 2012-batterier, for det er gammel batteriløsning, så får vi 30 minutter flytid ut av det. Med nye batterier i dag så vil vi antagelig kunne få 50 minutter ut av det. Og med enda mer, litt mer utvikling nå, så tror jeg det blir 1,5 time. Så det er veldig, veldig spennende greier. Vi har en flytevinge
som vi bruker i vannet, og det gjør at det blir enda mer effektivt, at vi ikke trenger alle disse ekstra pontongene og støttegeometriene for å kunne støtte oss i vannet. Det er testet teknologi for så vidt da. På interiøret, stor plass. Det er mulig å flytte på seter, og det er modulært, slik at her skal du kunne på en måte bruke det som du selv ønsker, og til ditt eget bruk. En helt ny tankegang. Og jeg tror også cockpitskonsolen kan bli enda mer minimalistisk. Kanskje vi skal ta vekk hele greia til slutt, og bare projisere litt data i glasset, og så ha noe småtteri på siden. Altså, du skal få presentert det du trenger å se når du trenger det. Men ellers, vanligvis når du flyr, så trenger du egentlig ikke noe annet enn å se ut. Det er bare at folk har fått det for seg, at de skal være sånn, vi skal være computeren og overvåke alt hele tiden. Og etter 2 timers flyving så er du helt utslitt, fordi du har jo vært en prosessor. Du har jo gått gjennom et program hele veien, og det er ganske ekstremt. Så her tror jeg vi kan komme med et fly hvor folk vil se interiøret og tenke, hva skjer her da? Det er jo helt åpent, helt annerledes. Og det kan bli enda mer modulært. Her kan du ta med deg sykler og ski, klatreutstyr. Du kan ta med deg en hel kano hvis du tar ut det ene setet. Altså, det er et skikkelig praktisk sport utility type kjøretøy. Da kan du kjøre film nummer 2, for da kan vi se hvor vi var nå på slutten av juni i år. Da var det endelig på tide å få besøk av testpiloten og ta med oss flyet opp til det som skulle bli første flyvning da, over rullebanen. Det har vært utrolig mye forberedelser for å komme til dette punktet, med luftfartstilsynet, med papirarbeid og få alt på plass, alle godkjenninger på plass. Og, dette skjer på Eggemoen Technology Park, en fantastisk fin rullebane der på 2200 meter. Eskil Amdal som flyr, han er en av Norges mest kjente testpiloter. Han flyr F-35 og jobber i Airbus som testpilot. Vi gjør de siste sjekkene nå, og jeg hadde veldig høy puls akkurat her. Så drar han på til full pinne, så skal han akselerere til ca. 85 km i timen. Så skal han prøve å få løftet flyet opp. Og det vi leter etter her er jo å se stabilitet, stabilitet, stabilitet. Så får han et lite vindkast hvor alle får litt sånn sug i magen. Hva er det som skjer her? Der, oh. Og så får han nok energi, og så begynner han virkelig, og da ser vi ser jo her at han har kontroll, og at det bevegelsen er litt sånn vind, og oi, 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 ja, det er jo perfekt. Ja, han er entusiastisk i trønderen der, det er faren min. Han har veldig sjeldne emosjoner, men der kom det en liten lite støt. Ja, og så gjør jeg en slags sånn dans. Jeg vet ikke helt hva det er for noen gang. Takk. Ja, jeg vil bare avslutte med å si tusen hjertelig takk for at jeg fikk komme, og vil også nevne at vi driver i dag med en kapitalinnsamling sammen med et firma som heter Seeders, hvor vi prøver å selge aksjer gjennom en folkefinansieringssystem, hvor man kan kjøpe aksjer ned til 100 kroner og oppover, som er for mengden. Vi har klart å samle inn over 1 million kroner i dag, og vi skal til 1,5 million på de neste 50 dagene. Så jeg vil bare formane dere om, hvis dere er interessert i at vi skal lykkes, så må dere veldig, veldig gjerne gå inn på nettsiden vår, finn den der kampanjen, og så gå inn og investere litt i noen aksjer. Hvis dere ikke vil gjøre det selv, så ta bilder av dette her og del det på sosiale medier, og si til folk at her er folk som trenger bistand. Så ja, igjen, tusen takk for meg. Kjempegøy. Du må ikke stikke av med en gang. Nei, jeg glemte det her. Utrolig spennende og interessant. Jeg er helt sikker på at veldig mange synes det. Jeg lurer på, hvis jeg forstod det rett, visjonen din at kanskje alle med som sitter her kan ha en sånn i bakhagen, på en måte?
Jeg tror det er langt vei fram dit, men altså jeg er egentlig litt mer tro på at det blir selskaper som kommer til å drifte disse tingene. Jeg tok ikke det med i presentasjonen nå, men vi driver også med ubemannede løsninger. Og når vi får inn den automasjonen som kommer i det ubemannede, så er det egentlig ganske kort vei å begynne å putte mennesker inn i de ubemannede løsningene også. Slik at du bare rett og slett kan trykke på GPS-en hvor du vil, og så fly deg dit i fremtiden. Ikke 2030 kanskje, men litt lenger etter det. Men det er mange selskaper rundt omkring i verden som jobber med dette her nå, så det er et stort push. Og vi har lyst til å være med på den leken. Da. Kult. Ja, for dette har du beskrevet som på en måte den første milepælen for deg da, eller for dere. Ja, ja. Og så ser vi jo hvor du ønsker å komme da, men hva er på en måte det første steget ditt nå? Ja, det er for et nytt flyfirma så er jo det å fly, det er på en måte som natt og dag. Det forandrer seg jo veldig for et firma som driver med dette her. Neste store milepæl, det er produksjon. Det er å lage formene som vi trenger til flyet. Altså, vi lager en ny prototype, men den er laget i reproduksjonssystem, som gjør at vi kan lage 1000 av dem. Ja. Det blir neste store milepæl, og det håper jeg at vi får til på 3 eller 4 år. Da. Ja. Og det som skal til altså for at dette flyr, det er rett og slett strøm, energi. Strøm. Ja. Og masse penger. Ja. Nei, det er strøm, ja. Lykke til videre da, i alle fall. Tusen takk. Det blir spennende å følge med. Takk. Ja, da har vi kommet frem til det første friminuttet. Sikkert mange som nå har lyst på litt mineralvann, kaffe eller frukt og strekke litt på beina. Vi skal gå ut der som dere sto når dere kom. Og da er det, altså blir det for dere tydelig bekjennet at dere skal komme inn igjen. Da vil det bli ringt med bjeller og klokka ringer dere rett og slett inn igjen. God pause! Velkommen tilbake. Håper alle hadde en fin pause. Bra friminutt. Sambarmen spurte meg om det var store fri, siden det var så lenge. Det kan jeg si at det var det, og det blir ett til av deg. Neste mann som skal opp her, han er faktisk helt ny i Haugaland Kraft. Han har kommet hjem da, etter mange år med pendling til Oslo, og har fått starta ikke bare i en ny jobb, men i en nyopprettet stilling. Direktør for utvikling og digitalisering har den blitt kalt. Og digitalisering, det er jo en veldig stor del av samfunnet vårt nå, og ikke minst hverdagen vårt, som gjennomgår ganske store digitale endringer. Og jeg tenker at vi må rett og slett følge med på den digitale utviklingen for å henge med i tida. Og da tenker jeg at det høres veldig lovende ut for Haugaland Kraft, at nettopp den nye direktøren da, for utvikling og digitalisering, han har en imponerende CV, han har 20 års erfaring med utvikling av IT-systemer med fokus på innovasjon og disrupsjon. Han har de siste 8 årene jobbet for konsulentselskapet Beck i Oslo. Og her har han blant annet ledet utviklingsteamet som utvikler Digipost for Posten Norge. Han har også de siste 2 årene ledet de som har utviklet det å lage NSB sine kundevente løsninger. Så da gjenstår det bare å si, ta vel imot mannen som nå skal lede Haugaland Kraft inn i den digitale fremtiden. Stein Inge Moresbakken. Ja, tusen takk for en veldig flott introduksjon. Jeg var nesten imponert. Ja. Så ja, som ble fortalt, så har jeg jobbet lenge i bransjen og er helt ny i byen, helt ny i selskapet. Nei, jeg er ikke helt ny i byen, jeg er helt ny i selskapet. Jeg har bodd i Haugesund i 6 år, men jobbet i Oslo. Så jeg har pendlet mellom Haugesund og Oslo frem til nå, når den muligheten her dukket opp. Og aller først må jeg si at det at Haugaland Kraft ønsker å inkludere en teknolog som meg inn i ledergruppen sin, det er noe som vitner om at Haugaland Kraft vil veldig mye med dette her. Altså, det skal digitaliseres.
Og det er jo hovedårsaken til at dette her, det var noe som jeg virkelig, virkelig hadde lyst til. Og det var ikke noe tvil om at denne stillingen ville jeg søke, og så var jeg så heldig å få den også. Så jeg er jo da veldig glad for å endelig ha flyttet hjem. Hva er det egentlig som skjer? Det skjer jo veldig mye, og det går ikke an å snakke om alt. Jeg kommer til å snakke litt om kraftbransjen spesielt. Men en av de tingene som skjer, er at vi er i ferd med å løse verdens energiproblem. En time med sol er nok til å dekke hele jordas energibehov for et helt år. Sola, den produserer 3.766.800 exajoul med energi per år. Det er et veldig stort tall og litt vanskelig å forholde seg til. Og det høres jo mye ut. Jeg kan si at av det store tallet så bruker vi ca. 500. Så jorda mottar 15 000 ganger mer energi fra sola enn det som jordens befolkning bruker. Og ja, selv i Haugesund, selv om som Olav sier, så er det ikke alltid sola titter frem, og det er ikke alltid det er mye sol. Men selv i Haugesund så gir sola 1500 ganger mer energi enn det vi bruker. Så utbygging av sol til pilotkunder på Hauglandet har vært en kjempesuksess. Sånn som Gunnar fra Sauda, som lager mer strøm enn han bruker. Men hva gjør Gunnar når det ikke er sol da? Det er ikke alltid mye sol i vår region. Men det er alltid mye vær. Enten det er sol, eller regn, eller vind, eller alt samtidig. Som jeg stort sett opplever at det er. Det ligger godt til rette for alle typer vær i vår region. Sol, vind og vann. Det er sikkert noen av dere som også har lagt merke til hva som skjer på Storøy om dagen. Det som er i ferd med å reise seg der. Der bygges det to store vindmøller som skal levere energi til haugalendinger. Så en ting som er viktig, det er å finne måter å balansere hvilke kraftkilder vi bruker til enhver tid, mellom vind, vann og sol. Alle disse er fornybare, og sammen så utgjør de et økosystem av fornybar energi som må styres. Så er det sånn at det er ikke rett frem å drive infrastruktur for kraftdistribusjon. Det trodde dere sikkert ikke heller. Men det er vanskelig, og det blir vanskeligere. Dette med smarte distribusjonsnett, det er en megatrend for digitalisering i kraftbransjen. Innsamling av data fra bittesmå sensorer som er spredd rundt i all infrastruktur, i alle deler av nettet, og da med droner som flyr over nettene og tar bilder, og ved hjelp av kunstig intelligens kan avdekke potensielle svikter og at ting er i ferd med å gå i stykker. Den samler enorme mengder med data som kan kombineres med data fra alle mulige andre steder, som fra fagsystemer, fra de nye smarte strømmålerne som man er ferdig med å få, værdata, markedsinformasjon, egentlig hva som helst. Alle disse store mengdene data kan man få noe fornuftig ut av med hjelp av big data og maskinlæring. Og det er teknologi som muliggjør en smart og fleksibel kraftdistribusjon uten feil og uhyre effektivt. All den teknologien som vi snakker om her, det danner det vi kaller for smart grid. Og smart grids, det er en fusjon mellom strømnett, batterier og distribuerte energikilder, som sol, vind og vann og andre energikilder. En fusjon mellom disse tingene og internett. Nettene de er smarte ved at de automatisk justerer seg etter forbruk og behov.
Så som for eksempel hvis værmeldingen sier at det blir sol i morgen, så kan jeg bruke opp batteriet mitt i dag, uten at jeg trenger å tenke på det da, men systemet håndterer det for meg. Og blir det billigere strøm i morgen, så kan jeg vente en dag med å lade bilen, fordi jeg vet alt om priser og utvikling og sånne ting. Har jeg for mye strøm, så kan jeg selge det til naboen eller til kraftselskapet. Vi jobber med å få på plass et stort smartgrid FoU-prosjekt på Utsira, som Haugaland Kraft er med på, sammen med en rekke andre aktører, og finansieres blant annet av Innovasjon Norge og NVE. Det er en EU-søknad inne også. Og der bruker vi så å si alt og mye mer av den teknologien som jeg har nevnt så langt. Solceller, biogass, batteri, vindkraft fra de eksisterende vindmøllene som står der ute, og microwind, som er egentlig sånne små vindmøller til husbruk egentlig, som man kan sette på takmøne. Og så hydrogen som energilager. Det er altså lagre strøm som hydrogen ved hjelp av elektrolyse. Det er en relativt gammel teknikk å gjøre, men det som er spesielt tøft i det prosjektet her, er at ved hjelp av elektrolyse så spalter man da vann, eller H2O, for å hente ut da, og lagre energien som hydrogen. Og det morsomme da er at avfallstoffet fra denne prosessen blir jo da O2, så oksygen. Og det vil være kjempebehov for her, hvor man bygger to nye fiskeoppdrettsanlegg som trenger å få sprøyta oksygen inn for at fisken skal trives. Og så har jo Haugaland Kraft har allerede lagt en kjempelang fiberkabel til Utsira. Så Utsira, det er faktisk den eneste kommunen i Norge hvor alle har fiber. Der er det 100% dekning. Ja. Og alle husstandene her skal jo da selvfølgelig være selvforsynt med strøm. Også tenkt at den energien som produseres skal kunne brukes til å drive ferja, enten det er el eller hydrogen. Det vet jeg ikke. Og i tillegg da selvfølgelig en masse avansert styringsteknologi for å få alt dette her til å fungere i en perfekt balanse. Og den kunnskapen som vi bygger her blir superviktig for å forstå hvordan vi skal fullelektrifisere alle hjem og bedrifter i fremtiden. Og så er det også et glimrende eksempel på at nett og energi og fiber har alle ting som de kan levere. Her viser vi vår fulle bredde. Nett har spisskompetanse på smarte distribusjonsnett. Energi kan batterier og solcelleanlegg. Og smarte nett trenger internett og fiber. Så, men når blir dette interessant for dere? Å produsere strøm til eget forbruk, det er jo selvsagt veldig spennende og givende. Haugaland Kraft sin slogan, din egen kraft, det tror jeg vi skal beholde, for den blir bare enda mer treffende. Og det er jo selvfølgelig noe som alle vil. Vi husker jo Gunnar fra Sauda, som produserer mer enn han bruker. Det å kunne selge strøm til naboer, og utveksle strøm på den måten, eller til strømselskapet, det er også noe som er attraktivt i mine øyne. Og så selvfølgelig å styre forbruket sitt smart for lavest mulig strømregning. Lommeboka er i hvert fall viktig. Og så er det selvsagt alt det som skjer inni huset. Og smarthus, det er en av de store digitale trendene fremover. Og i Norge så er disse smarte strømmålerne, som alle har fått installert, første foten innenfor døra. Alt i huset skal på internett og skal kunne automatiseres og fjernstyres via internett. Så er det viktig for meg å presisere at dette handler ikke bare om teknologien. Det handler kanskje aller mest om hvordan teknologien møter menneskene. Vi jobber akkurat nå med en ny app for smart energistyring av hjemmet, med blant annet styring av varmtvannstank, elbillading, solcelleanlegg og mye mer. Masse flere muligheter som vi gradvis vil utvikle og legge til etter hvert. Og det er her som kundefokus kommer inn.
Alt vi gjør, det gjør vi for brukerne våre. Hva trenger de, og hva vil de ha, og hva nyttig for de? Når vi snakker om digitalisering, så vil jeg si at det nok den største megatrenden på tvers av alle bransjer. Og hvis vi skal få til å lage de beste tjenestene for dere brukere, så må vi tørre å eksperimentere. Dere vil derfor se at vi kommer til å være mye tettere på dere. Dette med å lansere noe enkelt i markedet er en veldig fin teknikk for å videreutvikle et produkt som kan bli så mye, mye mer. Og det man gjør da, at man prøver og feiler basert på hvordan dere vil ha det. Man må forvente noen feil, men de feilene er mindre enn hvis man jobber i en komité i 2 år og så slipper et produkt. Så vi skyver egentlig ansvaret for å lage produktene over på dere. Men så er vi ikke vi alene om å digitalisere og elektrifisere regionen vår. Jeg håper jo at jeg får sykle rundt på en sånn flott bysykkel, elsykkel, i Haugesund til neste år. Og så må det være veldig fint for alle dere som pendler fra Karmøy eller andre steder, å kunne pendle på en flunka ny elferje til Haugesund, i stedet for å sitte og humpe i bilen. Håper selvfølgelig at vi får se selvkjørende busser i Haugesund sentrum om et par 3 år. I Karmsund havn så utvikler de landstrøm for å få bukt med de enorme utslippene som disse store båtene gir fra seg når de ligger til havn. Jeg vet at det flertall på Stortinget for å få kraft fra land til oljefeltene på Utsirahøyden i Nordsjøen. Og så den blide karen her som vil strekke fiberkabel til Storbritannia. Noe som blant annet muliggjør etablering av store datasentre på Vestlandet. Kanskje Amazon eller Microsoft eller Google slår seg ned på Vestlandet, men de kommer i hvert fall ikke hvis de ikke får en direkte fiberforbindelse ut av landet. Jeg vil også nevne Gründerloftet, som en arbeidsplass for de som ønsker å starte for seg selv. Det viktig å ha sånne miljøer i en by, i en region, for å stimulere til enda mer innovasjon. Velferdsteknologi. Velferdsteknologi det et område som vi ønsker å satse mye på i den tiden som kommer. Og velferdsteknologi det et vidt spekter av teknologier som gjør at personer med funksjonsnedsettelse og hjelpebehov kan klare seg bedre selv, og bidra til økt livskvalitet for den enkelte. Og det kan være mange ting. Det kan være mobile løsninger som brukeren har med seg, som han har på seg, eller til og med som han har i seg. Og så kan det være velferdsteknologiske løsninger i hjemmet. Noe som gjør at folk kan for eksempel bo hjemme lenger. Og selvfølgelig også velferdsteknologi i offentlige og private omsorgsbygg og sykehus. Jeg har allerede gjort mye spennende arbeid der, sammen med boken Kommune. Vi har en alarmsatsning også, som et eksempel på ting vi i gang med en direkte kobling til brannvesenet. Så vi har hele bredden. Vi har nett, vi har fiber, vi har energi, og vi produserer vannkraft. Og når vi ser på de megatrendene som jeg har presentert, så har vi virkelig de beste forutsetningene for å virkelig kunne bli best blant de beste med den bredden. Det litt som Heidi Austli i IKT Norge som var på besøk hos oss også, at vi på mange måter grunnfjellet i norsk digitalisering. Men vi må ha kundefokus. Det kundene som vi må fokusere på. Det dere som vet hva dere vil ha, og hva som trengs. Og så trenger vi også noen nye egenskaper om vi skal bli best blant de beste. Så derfor så søker vi etter flere folk som har spisskompetanse innen digitalisering. Men vårt aller største fortrinn altså at vi ett Haugaland Kraft. Hvis vi virkelig skal utrette store ting, så må vi jobbe som ett lag,
som også Olav har vært innom. Og det er i skjæringspunktene og på tvers av våre forretningsområder at de virkelig store mulighetene ligger. Og så er det i skjæringspunktene mellom oss og alle andre som driver virksomhet i regionen vår og borgerne. Og da er jo samarbeid, som Olav snakket om, det viktigste å fokusere på. Så hvis vi skal lykkes, så er vi helt avhengig av samarbeid, av å trekke i lag. Jeg synes til slutt at Haugaland Krafts verdigrunnlag er en veldig god plattform for å lykkes med digitalisering. Vi må bli ekstremt kundefokusert. Vi må kjenne kundene våre, komme tettere på. Det er tross alt dere som berettiger vår eksistens. Og så må vi våge å endre oss. Nye forretningsmodeller, det kommer helt sikkert. Nye muligheter. Men måten vi jobber på kommer også til å endres. Nye muligheter krever nye evner. Og så skal vi selvfølgelig fortsette å være dønn pålitelige. Det kunne forventes at vi gjør den jobben vi har lovt å gjøre. Og det er blant annet å digitalisere tjenester for borgerne. Borgerne forventer nettopp det. Det er samfunnsoppdraget vårt. Og så må vi synliggjøre hva vi vil og hva vi gjør. Samfunnsoppdraget vårt må bli tydelig. Da håper jeg at jeg har bidratt litt til å tydeliggjøre litt hvem vi egentlig er, og hva vi er i stand til å få til. Tusen takk for meg. Ja, Stenninge, det er ingen tvil om at det er en spennende jobb du har fått. Nei, det skal jeg love deg. Jeg la jo særlig merke til det du sa om været og hvordan det vil ha påvirkning på hver enkelt av oss. At vi har veldig gode forutsetninger her på Vestlandet, kanskje særlig da, med så vekslende vær. Og da lurer jeg jo litt på, hva tenker du når vi legger bak oss en sommer som den vi har hatt nå, som har vært unormalt varm og tørr, eller hvis det plutselig kom en lang og iskald vinter, og været ikke veksler like mye som det vi vant til? Ja, og det er jo litt av det som jeg nevnte rundt dette her med at å kunne veksle mellom og styre og bruke ulike typer energikilder. Det er på en måte det som er, det er en nødvendighet, en viktig faktor oppi dette her hele. Mm. Så hvis det er mye sol en sommer, sånn som denne sommeren, så hadde det vært fint å kunne da lagre den kraften som vannkraft som du kunne ta ut i vinteren for eksempel. Ja. Og det er om å gjøre å få dette her til å liksom spille sammen i en symbiose da. Ja. Ja. Temme alle elementene. Ok. Og så er det jo ingen tvil om at digitalisering er veldig viktig for deg. Og jeg har jo da funnet ut at det gjelder ikke bare på jobb, men også på hjemmebane. For kona di, Lillian, hun har fortalt at dere har fått et nytt digitalt familiemedlem. Navnet er Alexa, og jeg er litt spent på hva dette er for noe. Du må fortelle litt hva det er for noe. Ja, du har snakket med henne. Jo, det er klart at hvis man er overmiddels teknologiinteressert som jeg er, mm-hmm. så blir man jo interessert i nye dingser og ditter. Og bakgrunnen for den nye familiemedlemmen var egentlig, altså Alexa er Amazon sin kunstig intelligente lille dings, som jeg egentlig planla å kjøpe i julegave til min kone. Ja. Det ble en gave til deg selv. Og det ble en gave til meg selv. Av den grunnen at jeg tørte ikke gi det. Fordi det den gjør da, den gjør jo alt mulig rart, men en ting den gjør er at du kan ta bilder av deg selv i forskjellige antrekk, uh-huh. Og så kan du, den da finne ut av hva som passer best til deg. Det synes jeg var en god idé. Jeg blir spurt om disse spørsmålene hele tiden. Så jeg synes det var en kjempegod idé, jeg kjøpte dette og var en perfekt gave, men så jeg liksom fikk tenkt meg litt om at det er ikke en kunstig, intelligent, liten dings som sannsynligvis hadde vært løsningen på den utfordringen, så derfor så tok jeg den selv. Ja, så da spør du da, Alexa, hva du skal på. Ja, jeg har prøvd det, for å teste den litt, så har jeg prøvd å stå både i superundertøy, uh-huh. og i dress. Og Alexa
ikke så dum. Synes at dressen så finere ut enn Zipliner-trøya. Så jeg kan si at det virker. Det virker. Veldig bra. Tusen takk for presentasjonen. Vi gir deg nok en applaus. Da er det neste mann ut, og han har nå jobbet mange år i Brussel. Han er en av Norges fremste eksperter på EUs energi- og klimapolitikk. Han skal nå snart starte på en ny jobb, der han tar et ganske stort skritt fra klima og energi over til sjømat. Et interessant sprang. Jeg skal spørre han litt om det etterpå, men i dag så handler hans presentasjon, eller framføring da, om norsk energipolitikk i en endret verden og i et nytt Europa. Jeg ønsker hjertelig velkommen til Pål Frisvold. Hva slags musikk var det da? Tusen takk, Maiken. Og tusen takk, Olav og Haugland Kraft, for invitasjonen til å komme her og dele noen observasjoner om hva som i ferd med å skje. Fordi verden jo inne i en litt spesiell fase. Vi pleide å si for 200 år siden, husker kanskje noen, at når Paris nyser, så får Europa forkjølelse. Ikke sant? I dag er det at når Trump twitterer, så skjelver verden. Fordi vi har tross alt levet i en tid der helt fra 2. verdenskrig, hvor vi har sakte men sikkert bygget opp et samarbeid. En plattform, flere plattformer, for å kunne bryte ned barrierer, åpne markeder, bli enige om standarder, gjøre handelen lettere. Og dette, når vi ser det som skjer i dag, så må vi si at det var ganske vellykket. Det var ganske vellykket helt frem til ting begynte å endre seg med Brexit og Trump, og det skal jeg snakke litt om. Men jeg vil jo si med en gang at det landet som kanskje har hatt størst nytte av denne regelbaserte verdensorden, altså ikke maktbasert som vi så før, det jo nettopp vårt land. En åpen, liten økonomi som så avhengig av å kunne kjøpe og selge varer og tjenester til omverden. Men så skjer da dette. At vi har fått krefter, og mange har tatt et ord for at denne globaliserte verden som vi har kommet frem til, har faktisk vært en trussel for velferden til veldig mange. Det at ikke store folkemassene har fått fruktene av den økonomiske veksten som internasjonal handel har bidratt til, det har blitt et problem. Men mange vil si at det å sette bakersforsmed. Espen Barth Eide hadde en glimrende kronikk i Dagens Næringsliv for ikke lenge siden, når han snakker om de tre kriteriene som har gjort at mange land har faktisk klart å dele godene av globalisering, deriblant Norge. Fordi vi har en god omfordelingspolitikk. Vi har en skattepolitikk som de fleste mener er rettferdig, men vi har et tillit til hverandre og til myndighetene. Vi vet at vi får ting igjen fra velferdssamfunnet. Vi vil yde. Vi har et utdanningssystem som gjør oss kapabel til å takle omstillinger. Og i Norge har vi også et godt trepartssystem som gjør at vi har fornuftige lønnsforhandlinger, og vi har evne til å dele godene. De tre tingene er grunnpilaren i den økonomiske velstanden som vi har hatt, i tillegg til olje, og i tillegg til gass, og i tillegg til vår store kilder av fornybar energi, selvfølgelig. Men det som da har skjedd, at Trump har sagt det etablerte samarbeidet i spill. Vi har fått en mindre forutsigbarhet.
som har gjort at Europa har kanskje sett at nå må vi ta skjeen i egen hånd. Det bildet av de tre musketerene der, som er da leder fra Europakommisjonen og det europeiske råd, med i haven til Jens Stoltenberg. Det sies at to sekunder etter at det bildet ble tatt, så sto det tre glass øl på bordet. Men det bildet symboliserer så mye, for det symboliserer at det gjøres en endring i måten samarbeidsorganisasjonene nå forholder seg til hverandre. Det at EU og NATO nå søker sammen for å komplementere hverandre. Alle er enige om at NATO er ryggraden i vårt forsvar. Men når Trump kommer med de beskyldningene og den formen, så har han sådd en tvil i oss om at vi kan ikke lenger ta det amerikanske lederskapet på gitt. Og vi vet at om Trump gjør dette på en forferdelig måte, så er det andre presidenter som har sagt det tidligere. USA har jo finansiert, amerikanske skattebetalere har finansiert vår sikkerhet helt siden 2. verdenskrig. Ikke hatt mindre penger på å bruke på velferd, mens vi kunne ha brukt mer på velferd og mindre på sikkerhet. Så denne destruktive Trump og denne manglende omfordelingspolitikken har gitt selvfølgelig resultat også i form av brexit. Det ble et knakende protestvalg hvor folk demonstrerte mot det etablerte samfunnet. Fordi at der har det utviklet seg stor fattigdom i industrimiljøer og i brede folkelag. Og det vi ser med brexit, som har jo, hva skal vi si, satt en rakett i et visst sted på hele det europeiske samarbeidet. Vi har på den ene siden blitt livredde for at nå skal dette gli fra hverandre og gå fra hverandre. På den andre siden så ser vi tegn til at det har også satt krefter i sving for å samarbeide mer på de store områdene. Vi ser også hvor vanskelig det er å komme ut av det samarbeidet som Europa har i dag. Og jeg tror ikke det er på grunn av uvilje. Tvert imot så tror jeg Barnier og hans team i Brussel ønsker å få en ordnet, en smooth, en så god løsning på denne problemstillingen som mulig, for britene har tatt et valg, og de skal ut. Men måten som økonomien vår har utviklet seg på, måten som teknologien og handelen har utviklet seg på, har gjort at vi har blitt så innvevd i hverandre på så mange områder. Så brexit blir ikke lett. Og vi ser at det som skjer i dag er at vi har blitt enige om hvordan selve skilsmissen, men det viktige er at man har blitt enige om at det skal fortsette, britene skal fortsette som medlemmer i tre år til, men da være uten noen form for representasjon. Men det er de tingene som er spennende som skjer i Europa i dag. Jeg skal ta tak i noen av dem. Jeg skal snakke mer om klima etterpå, men det er helt klart at Parisavtalen ga ut nytt løft for hele troen på at vi kan takle den problemstillingen som Stig Inge var inne på i begynnelsen av sitt foredrag. At det finnes energikilder som kan ta over og sørge for at vi ikke ødelegger kloden vår. Og EUs rolle i å bruke sin kombinerte økonomiske og politiske tyngde overfor andre forhandlingspartnere, men også det at det var EU som satte i gang hele subsidieringen av fornybar energikilder, som gjorde at vi fikk stordriftsfordeler, som gjorde at vi fikk ned kostnadene, som gjorde at fornybart kunne utkonkurrere de etablerte fossile kildene, som gjorde at kineserne så dette som en mulighet, og amerikanske delstater også ser dette som en mulighet. I midten har vi Horizon 2020, som sikkert mange kjenner, altså dette verdens største forskningsprogram, som nå i neste fase skal hete Horizon Europe. Det er hver gang Erna Solberg snakker om hvordan vi skal gå fra særstilling til omstilling, så er det forskning og utvikling som skal være bærebjelken i den prosessen. Og EUs rammeprogram, EUs samarbeid på forskning og utvikling, har vist seg å være en viktig faktor i det norske samfunnsmiljøet, forskningsmiljøet, fordi de gir oss et springbrett ut og gir oss muligheter til å samarbeide med europæere. Men den siste bildet er i grunnen det som er mest spennende, fordi Margrethe Vestager, som er konkurransekommissær i Europakommisjonen, hun har faktisk turt å gjøre det som veldig få andre har turt.
Vi snakker ofte i Brussel om dette som heter The GAFA Invasion, altså Google, Apple, Facebook, Amazon. Disse store selskapene som ikke bare kommer inn og tar markeder. Vi trenger dem for å ha konkurranse. Vi trenger de nye tjenestene de tilbyr, enten det er Exceltia eller hva den heter for noe. Men det er et problem når de misbruker sin markedsmakt. Det er et problem når de tar skatteinntekter ut fra samfunnet vårt og plasserer dem utenfor Europa. Og ingen har funnet måten å ta tak i disse tingene på. Schibsted, som er Norges største mediehus, inntil ganske nylig, tjente i grunn kun penger på finn.no og lignende søkemotorer i Europa. Fordi at avisinntektene svimler bort. Fordi at folk setter nå reklame i de store søkemotorene i stedet for lokale aviser. Så Margrethe Vestager er på en måte en representant for et taktskifte i Europa. Veldig spennende å se hva som skjer med disse sakene mot Google, mot Facebook. Både å tvinge dem til å betale skatt, men også til å oppgi opplysninger om hva de gjør med oss. Så dere, i denne litt usikre verden vi lever i, så har det gitt inspirasjon til Europa til å si at nå er det vår tid. Og vi må ikke glemme da amerikanerne ga oss Marshall-hjelpen. Da de hjalp oss etter 2. verdenskrig, så var jo målsettingen at Europa skulle bygge seg opp selv. At Europa skulle bli en selvstendig, autonom faktor i verden, som skulle ta vare på sitt eget samfunn og sin egen fred. Men vi har blitt alt for vant til å lene oss til USA. Å lene oss på en sikkerhetsparaply som har tjent oss helt klart godt. Så derfor, dere, er dette prioriteringene som 27 naboland som vi har kommet frem til. Det er dette som er pålen i terrenget om ambisjonene som vi skal strekke oss etter. Først og fremst selvfølgelig sikkerhet. Vi må være geopolitisk uavhengig. Men vi må i den situasjonen også tenke arbeidsplasser, økonomisk vekst. Vår samfunnsmodell er myntet på at vi kan skape arbeidsplasser og økonomisk vekst for borgerne. Og det tredje er faktisk hvordan klimaendringene skal takles. Hvordan Parisavtalen med 2 eller helst 1,5 gradersmålet skal nås. Og det er da, dere, at vi ser at egentlig så står det energi, energi, energi. For energipolitikk er i hjertet av alle disse tre prioriteringene. Og der har vi en utfordring. For vår økonomi er veldig myntet på inntekter fra olje og gass. Vi fikk et fall i oljeprisen for ikke så lenge siden, og det hadde ganske store konsekvenser for denne regionen. Dette er EUs energisituasjon. Det vil si at 56% av EUs energi importeres, og 70% av gassforbruket importeres. Det er jo vår store fordel. Dette er jo vårt viktigste marked. Jeg er litt lei meg for at Terje Søviknes ikke sitter akkurat der. For nå hadde jeg tenkt å si til han: du kan jo ikke være mot kunden din. Terje Søviknes sier at han vil ikke at Norge skal være med i EU, for det er så byråkratisk. Altså, har du prøvd å sette opp et veiskilt i Os kommune, eller? Byråkratisk. Det er jo de som kjøper gassen vår. Det er de som bringer økonomien vår og gjør oss mulig til å drive den velferden vi har. Så dette, dere, dette er vår store utfordring, fordi gassen kommer ikke bare fra oss. Den kommer 43% fra Russland. Er det noen som har lyst til å være avhengig av russisk import? Nei. Det kommer 34% fra Norge. Det er veldig bra. Vi er en sikker, god gassleverandør. Det skal vi fortsette å være. Men neste, LNG, 12%, som har steget betraktelig, det kommer fra Midtøsten. Det er heller ikke politiske regimer og land som Europa ønsker å være avhengig av. I tillegg Nord-Afrika. Så målet, dere, det er at EU, som er vår viktigste kunde, vårt viktigste marked, de har en plan.
kunden har en plan. Og det flere som har snakket om hvor viktig det å lytte til kunden. Så nå burde vi kanskje lytte til kunden. Og se hvordan kan vi skape verdiskapning for vår kunde, men alle de energikildene vi har. Veien til målet, det som vi har hørt om, 2020. Altså, det like rundt hjørnet, hvor EU-landene skal ha en reduksjon på 20% klimagassutslipp. 20% fornybar energi, og det jo veldig, veldig lite i forhold til hva vi har. Men de skal ha 20% energieffektivisering. De har lykkes med 1 og 2, men lite med den tredje. Og så skal vi ha 10% overføringskapasitet landene imellom. I 2030 så akkurat nå målsetningen blitt vedtatt at man skal redusere klimagassutslipp med 40% innen 2030. Hvor forbruket av fornybar skal øke til 32% og 32,5% energieffektivisering. Hva betyr dette, dere? Det betyr at EU ganske seriøs når de tenker på at vi skal legge en plan for å redusere avhengighet av fossilt brensel og av gass. For hver prosent EU klarer å redusere sitt energietterspørsel, ja, så reduserer vi etterspørselen etter norsk gass med 2%. Og det ikke fordi de har noe mot oss, men det fordi at i Europa så handles gass på spotmarkedet. Det en infrastruktur hvor det ikke blå gass fra Norge og rød gass fra Russland. Det går inn i en grid, og det forhandles og kjøpes i henhold til tilbud og etterspørsel. Og det i denne situasjonen at vi ser at hva det EU prøver på? Jo, de prøver på å bli som Norge. Altså, vi har 98% av vår energiproduksjon fra fornybar kraft. Og så eksporterer vi gassen vår. Nå vil EU kopiere oss. Hvordan skal det gjøres? Vi har snakket om tidligere i dag hva det vil si å produsere og selge elektrisitet. Altså elektrisitet, noen som skrev, Hafslund som skrev at elektrisitet en ferskvare. Ikke sant? Så hvis hele Europa skal få til denne overgangen fra en fossil til fornybar kraftstruktur, ja, så må de også bygge infrastruktur som kan frakte elektrisiteten fra der den blir produsert til der den blir konsumert. Og da vi inne på ACER-problematikken. Ikke sant? Og det der vi opptatt av at ACER et samarbeid for hvordan landene skal produsere, frakte og konsumere energien sin. Den overnasjonal, vil den ta avgjørelser for hvordan vi forvalter vår kraftproduksjon? Nei, selvfølgelig ikke. Men det helt klart at skal vi få til dette grønne skiftet, ja, så må landene sitte sammen og ha en dialog. Man må ha et samarbeid, og da må man ha noen regler for hvordan det samarbeidet utføres. Og her har det blitt skapt veldig mye, selvfølgelig, alt mulig skremselspropaganda i Norge, fordi at vi kom for sent inn. Ikke sant? Vi som aktører, eller dere som aktører i markedet, vi kom alle for sent inn. Regjeringen kom for sent på banen, kraftselskapene kom for sent på banen, Statkraft, Energi Norge, alle kom for sent på banen. Så spørsmålet kan vi ta lærdom av dette? Kan vi si at fordi at det var tredje energipakke. Nå har vi akkurat vedtatt fjerde energipakke. Og da skal det være det elektrisitetsmarkedet som vi har her i Norden, som skal utvikle seg i resten av Europa. Vi skal ha felles styringsmekanismer. Tenk når nei til EU eller Senterpartiet får tak i det. At EU utvikler felles styringsmekanismer. Det høres jo helt forferdelig ut. Det det som jeg sier at EU ikke ondskapens torturkammer. EU dere en arena for å samarbeide. Ikke sant? Det ikke noe mer enn det. Men da må man ha visse regler for hvordan man skal samarbeide. Så nå, dere, i juli, så kom det første del av den nye generasjonen av regelverk og politikkutvikling for hvordan vi skal nå hovedmålet. Hvordan skal vi nå nullutslipp i 2050?
Og da EU et stort byråkrati, som Støviknes ville sagt. For ja, vi skal sette oss sammen og meisle ut politikk, regelverk, posisjoner, muligheter. Og da kan det bli gnistninger, knivinger, rivalisering, selvfølgelig. For det er vanskelig, og det er ikke lett å samarbeide. Som Linga sier, vi må ha raushet, og vi må ha tillit. Og for å skape den rausheten og tilliten, så har da EU forsøkt å bringe alle aktørene sammen. Første møte var 10.-11. juli. Men nå skal dette siste, denne siste maratonen starte. Og da, dere, da er det at vi har jo løsningene. Altså, Sten Inge snakket om alle de løsningene som vi har. Vi har ressursene i form av fantastiske energiressurser. Enten det er vind, vann, vi har til og med sol, har vi lært i dag. Og vi har gass. Hvordan skal vi gjøre gassen vår til en klimavennlig energikilde som også kan skape verdier for kunden? Jeg blir så lei når jeg hører regjeringen og Equinor sier at ja, men det er så enkelt for Europa. De kan bare bytte ut kullen med norsk gass. Ok, vi har prøvd å bytte ut vårt ene kullkraftverk på Svalbard. Jeg vet ikke om dere har lest siste temarapporten, men den er ikke enkelt. Og vi er 200 mennesker. Det er 200 000 polakker som jobber i kullkraftsbransjen. Det er ikke bare å skifte. Og det er ikke bare å slutte å kjøpe sin egen energikilde, selv om den er skitten, og begynne å kjøpe Norges energikilde, som er gass. For da går det mye penger ut av landet og til Norge. Og vi må ikke tro. Altså, jeg forteller aldri til noen av den hjemmesiden til Norges Bank, hvor du har den der, de tallene som bare går rundt, hvor det står vi rike her, men vi må ikke si det til noen. For folk skjønner at vi er velstående. Og det er bra, men vi må da bruke de pengene kløktig. Og da trenger vi kabler for overføring av elektrisitet. For vi trenger å være den balansen som gjør at når de vindkraftintense nabolandene våre har lite vind, ja, så kan vi bruke våre vannkraftmagasin til å balansere den manglende kraften de har. Og så kan vi reversere det når de har vind. Vi trenger ikke å bygge ut nye dammer. Vi kan bygge nye tunneller, nye turbiner, øke effektiviteten. Ikke sant? I dag så snakker vi om, og Stein Inge var inne på det, hydrogenøkonomien. Og det er klart at vi har kommet langt i Europa med å dekarbonisere kraftsektoren, men å kunne redusere utslippene i energiintensiv industri, og redusere utslipp i transportbransjen. I veldig mye i Europa så bruker man kull og gass til varme og nedkjøling, og også selvfølgelig industri. Og da, dere, da blir det en, da blir det en form for kappløp mellom den grønne og den blåe hydrogen. Grønn hydrogen er selvfølgelig basert på fornybar kraft med elektrolyse som skaper hydrogen. Den blåe hydrogenen, den er basert på naturgass med karbonfangst og lagring. Mange er nå opptatt av at vi må bruke og fokusere oss på grønn hydrogen og få fornybare energikilder fra Afrika. For vi er nødt til å gi naboene våre muligheter til å skape sine egne arbeidsplasser og inntekter. Ikke sant? Og det er jo på en måte et kinderegg. Hvis de kan produsere fornybar kraft, vi kan gjøre dem til hydrogen i Europa og skape verdier for vår egen industri og kraftbransje. Så dere, vi er nødt til å komme på banen. Vi er simpelthen nødt til å være der hvor beslutningene tar oss. Er det noen som kan si meg hvor det der er? Altså, ja, komiteer er noe forferdelig nå. Men komiteer er også viktig hvis vi skal bygge den tilliten og den rausheten som Linga snakket om. Og det er Europaparlamentets miljøkomitee. Altså, når de har avstemning, så er det sjokka fullt. Han som sitter på gulvet der, det er generalsekretæren i den europeiske olje- og gassorganisasjonen, OIGP. Ikke sant? Han får ikke sitteplass, men han er nødt til å være der. Hvorfor er han nødt til å være der? Jo, fordi han er nødt til å høre på argumentasjonen. Han er nødt til å høre på innleggene. Han er nødt til å delta i diskusjonen.
Så dette, dere, er en veldig viktig arena for oss. Men da må vi tenke nytt. Vi må ha en, kan vi si, vi må ha en ny europapolitisk energipolitikk. Og man skal jo ikke snakke om folk som ikke er her, og Søviknes er her ikke, så det er jo ikke rettferdig. På en annen side så skulle han vært der. Og jeg skulle sagt til han at dæven klype, du må lene deg forover, og du må bidra til å skape en ny energipolitikk, hvor Norge og Europa sammen skal dra det lasset. I dag så har OED én mann i Brussel. Én mann! Og han skal sitte og følge med på alle initiativer, alle regelutviklinger, sende hjem rapporter som aldri blir lest. Fordi vi tror at EU er da denne ondskapens torturkammer som bare lager jævelskap for oss. Men de gjør jo ikke det. Det er en arena hvor vi har 28 land, hvor du har et Europaparlament, hvor det er 28 kommissærer og en stor administrasjon. Høres skremmende ut kanskje, men det er skremmende lite i forhold til det arbeidet som de utvikler. Så derfor må vi skape en visjon hvor vi ser på hvordan vi kan delta i utviklingen av det som er den fremtidige Europas energi- og klimapolitikk. Hvordan vi kan bidra til å skape verdier for våre kunder, som igjen vil skape verdier for oss. At vi kan bidra med energi, teknologi og ressurser som kan skape det som Europa trenger. Nå går britene ut av EU. Da blir det mindre penger i EUs budsjett. Da er det ganske naturlig, dere, å være helt forberedt på det, at de kommer til å be oss om mer penger. For de leser den der greia på Norges Bank som går rundt og rundt og rundt. Ikke sant? Og da kan vi si at åh, så slemme de er, så dumme de er, og urettferdige, og hva skal de med pengene våre? Og, altså, vi har all slags aggresjon som kommer inn der. Men vi kan også snu på det. Og så kan vi si at vel, dette er kanskje en mulighet. Vi er jo en litt sånn free rider-posisjon. De legger premissene, de skaper regelverket som er godt for vår økonomi. Og for vårt samfunn, for at EØS er så mye mer enn økonomisk samarbeid. Hvorfor ikke si at vi skal bruke de EØS-midlene til å skape et dynamisk europeisk kunnskap- og innovasjonssenter for hydrogenøkonomien i Katowice i Polen, for eksempel. Eller et europeisk kunnskap- og innovasjonssenter for havressurser på Korfu, hvor vi ligger i teten av kunnskapsutvikling og industrialisering av de nye ressursene som havet kan by oss på. Det ville være en aktiv, foroverlent europapolitikk, dere. Men da må vi starte nå. Takk for meg. Veldig bra. Det lærte jeg mye nytt, i hvert fall. Kanskje noen av dere i salen nå. Og så lurte jeg litt på, du snakker om store endringer i verden og Europa. Men så er det liksom, er det mulig å si noe mer på vestlandsnivå, eller kanskje helt ned til Lille Haugesund? Hva betyr disse store endringene der ute for oss? Ja, altså, som jeg prøvde å sette litt søkelyset på, det er jo at vi er jo veldig integrert i hele utviklingen i verden og Europa. Og når vi ser at vår nærmeste partner har en plan som gjør at vår største eksportvare ikke får den samme verdien i fremtiden, så skal jeg love deg at det kommer til å ha en stor betydning for denne. Men det som er så bra med det samarbeidet, at det er jo helt åpent, det er helt transparent. Det er ikke noe konklemunke eller noe hemmelige. Så vi kan se at det er der de vil. Det gir oss anledning til å forberede oss. Ja. Og så er det jo dette med at du nå skal gå litt ifra dette og inn på noe nytt. Ja. Ja. Kan du fortelle litt om hva du skal gjøre nå? Ja, det er nytt i den grad at jeg skal jobbe for Norges sjømatråd i Paris, og jeg skal jobbe med å selge og øke salg av norske sjømatprodukter i Frankrike. Og jeg vil jo sette det inn i et klimaperspektiv, fordi verden er nødt til, ikke bare på grunn av å få en bedre helse, men også for å unngå klimaendringer og spise mer fisk. Mm. Så fisk er et energi- og klimapolitisk tiltak. Og når jeg kan
får sjansen til å gjøre det i et så vakkert land som Frankrike, så kan jeg selvfølgelig ikke si nei til det. Nei. Men du tar altså med deg en del av det du fortalte nå da, inn i dette nye. Ja. Ja. Til slutt så tenkte jeg vi skulle snakke om noe helt annet. Vi har jo gjort litt research selvfølgelig, og funnet ut at det er ikke bare dette du driver med, eller i hvert fall tidligere så har du vært en aktiv idrettsutøver, så blant annet deltatt i OL. Ja, Maiken, jeg må nok innrømme det. Takk skal du ha. Hva skal jeg si? Idrett er en fantastisk måte å vokse opp på. Og det er noe med det velferdssamfunnet som vi har laget, at vi gir ungdom anledning, og jeg vet vi skal høre mer om det etterpå, til å drive med aktiv idrett. Jeg var heldig, jeg var så dårlig i fotball, så jeg måtte finne på min egen idrett. Og det ble fekting av alle ting. Så jeg har da vært, jeg ble nummer 11 i olympiske leker i 84 i kordefekting. Det fortjener en applaus. Det nærmer seg rett og slett en ny pause for oss, så tusen takk skal du ha. Takk skal du ha. Takk. Da blir det en gjentagelse av sist pause. Vi tar et nytt lite avbrekk, og så ses vi om ikke så altfor lenge.